Ja, Vegard Forren, så har de kommet tilbake fra Ungarn. Først og fremst, hvordan var opplevelsen av å spille i Groupama Arena? Nei, det var fantastisk. Det er sånne kamper vi driver og løper på vinteren i snø og kriger på og trener hardt lenge for å oppleve slike kamper. Så det var en fantastisk opplevelse, ikke minst resultatet, men også et stort publikum som stod og hyllet oss etter kamp, så da har vi gjort mye riktig. Ja, og så er det videre i Champions League, og dere skal møte Häcken. Hva kjenner vi til Häcken? Jeg kjenner en del til, har en tidligere landslagstrener som jeg har hatt, og en jeg har spilt mye med i midtforsvaret for Norge, i Even Hovland, men ikke så mye, jeg har ikke sett så mye kamper av Häcken, men de har selvsagt vært veldig gode i siste år og har vært veldig bra i år, så det blir selvfølgelig en ny tøff motstander. Ja, og så er det du utsolgt Djupmura. Hvilken kamp kan vi forvente spesielt her på hjemmebane? Utsolgt, det høres bra ut, så da skal vi sørge for at det blir fest. Da skal vi gjør det vi har gjort så langt. Vi skal forsvare oss godt og angripe når vi har muligheten, og så håper vi at vi får et godt resultat på hjemme og tar med oss til Göteborg neste uke. Super, Vegard. Tusen takk og lykke til på onsdag. Takk for det. Så kjæst.